vet ikke om noen som har gjort noe sånt i hele verden. Jeg heter Øystein Remme, er jo leder for Megabandet. Vært med siden i 1990. Og mange som ikke trodde noe på dette her, men nå er vi her. Tenk hva vi har vært med på. Tenk å lage en film som vises på kino rundt i hele Norge. Og så har vi noen av Norges beste filmfolk. Jeg tror ikke jeg samlet en sånn gjeng med amatørskuespillere med utviklingshemming som har gjort en sånn jobb. Den stemningen som jeg forventer her inne nå, jeg blir litt skuffet hvis ikke den blir helt elektrisk. Stiftelsen DAM, de hadde virkelig tro på dette prosjektet. De støtta oss med 1,4 millioner. De av dere som spiller lotto og sånn, og taper, det kan kanskje ikke alltid være så lei dere for det går til sånne flotte prosjekter sånn som dette her. Megabandet betyr at vi har det gøy sammen, og at vi er som en stor familie. Det beste med filmen, det var vennskapet jeg hadde med de andre skuespillerne. Det er jo ingen andre av mine kamerater og venner som jeg ser så ofte. Så det blir jo sånn, vi får jo et helt eget bånd. Det er jo vennene mine. Det betyr veldig, veldig, veldig mye. Han har noe å gå til, og er med venner, og kunne være med på det som han trives med, da. Er det mulig å få litt matro, eller? Nei, jeg tenker at alle folk som sitter hjemme og lurer på om de skal gå på denne filmen, de har bare å få på seg jakka og fly. Kom til Repasjino og se filmen. Så hvis du liker komedie og musikk, og du liker western generelt, bare gå og se den. Den her kommer til å bli kjempebra. I hvert fall kommer til å le. Kom og se. Det blir mye humor, og mye latter og litt tårer.